Før vi forlater addisjonssetninga, så har jeg et spørsmål som mange ikke greier å svare på. Og det kan hende jeg spør om det ved passende anledninga, når det nå måtte bli. Det der er generelle addisjonssetninga. Sånn som dette. Under hvilke forutsetninger gjelder den setninga der? Hva må være oppfylt for at dette skal gjelde? Hvilke forutsetninger må være oppfylt for at denne setningen skal gjelde? Den generelle addisjonssetningen. Her foreslår det at A, og B og C ikke må være disjunkte. Det er et forslag om hvilke forutsetninger som må være oppfylt for at den generelle addisjonssetningen skal være oppfylt, altså disjunkthet eller ikke. Det er jo et forslag. Er det riktig eller galt? Generelle addisjonssetninger, er det en forutsetning om disjunkthet eller ikke her nå? I forbindelse med den generelle addisjonssetningen. Hvis vi skal spørre litt mer ledende spørsmål. Står det noe spesifikt der om at den generelle addisjonssetningen gjelder hvis pam, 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 er oppfylt? Står det noe om det her? Nei. Det står ingenting. Det står ingenting annet enn når vi har tre begivenheter ABC, så gjelder. Ja, hva er forutsetningene da? Det gjelder alltid, ja. Det er det som er et poeng, og skal vi snart skrive ned. Men hvis vi går nå tilbake til den spesielle addisjonssetningen som vi hadde på side... hvor var det hen? Skal vi se. Vi hadde den spesielle addisjonssetningen som var nederst på side 70. Nederst på side 70. Det var sånn som det der. At eller er bare en sum. Og da spør jeg samme spørsmålet. Under hvilke forutsetninger gjelder denne setningen, altså den spesielle? Eller har den noen forutsetninger, eller har det ikke? Den spesielle. Den spesielle addisjonssetningen der nå. Har den noen forutsetninger? La oss ta det aller først. Har den spesielle addisjonssetningen noen forutsetninger for å gjelde? Ja eller nei? Ja, det er rett. Den gjelder ikke alltid i hvert fall. Den gjelder ikke alltid. Hva må være oppfylt for at denne skal gjelde? Disjunkt, altså at det er ikke overlapp. Så hvis dere slår opp på side 70, så kan dere skrive på der nå, her i ligningen, og skrive dere sånn, ikke overlapp. Og skrive parentes disjunkt. Side 70. Side 70, kan dere skrive det på den nære ligningen der, som er ligning nummer 250. Ligning 250. Skriver dere pil der. Den gjelder når det ikke er overlapp. Og det har vi et fremmed ord for som er disjunkt. Nå går jeg tilbake, og det at det ikke overlapper selvfølgelig, det betyr jo det her. Det er tilhørende Venn-diagram. Nå går vi tilbake på den generelle addisjonssetningen, som er, vi kan ta den todimensionale da, for det er samme tingen der. Går vi på side 72. Kan alle slå opp på side 72? Og hvis vi ser på side 72, så ser vi at der, side 72, da har vi side 72, så har vi en ligning der som er ligning 253. Og da spør jeg igjen spørsmålet da. Har denne noen forutsetninger for den skal gjelde? Ja eller nei? Nei. Det er ikke hva forutsetninger er. Med andre ord, akkurat sånn som du sier,
sette en sånn pil på ligning 253. Gjelder alltid. Uansett om det overlapper eller ikke, doesn't matter. Gjelder alltid, uansett. Side 72. Greit. Da går vi tilbake til komplementsetninga, og da tar vi slår opp på side 78. Side 78 i kompendiet, det komplementsetninga. Skal bare ta og viske ut den her, så den kan tørke litt i mellomtida. Komplementsetninga, det vi snakket om før. Setning her. Komplementsetning. Den sier vi at P av A nått lik 1 minus P av A. Hva opphavet til den ligningen der? Hva opphavet? Så dere slipper å slå opp ting her. Nå bare er ganske ledende da, dette her, men det får jeg bare leve med. Og da spør jeg spørsmålet. Dette komplementsetninga. Og da spør jeg spørsmålet. Hva opphavet til denne setninga her? Hva grunnen til at denne gjelder? Hvor stammer denne fra? Hvis jeg skriver om den her på en annen måte, så kan jeg bare flytte over den karen her, og så flytte over A-en, og da får jeg P av A nått pluss P av A, det er like 1. Vi kan gjerne skrive den komplementsetningen her på den måten. Det er minst like bra det. Det er bare at vi flytter over den karen her. Hit nå. Så disse her to er akkurat like. Så summen av sannsynligheten for A nått pluss A er 1. Hvor stammer komplementsetningen fra? Er dere så lyst til å prøve seg? Ja. Det er riktig. La meg prøve å si det hun sa. Enhver sannsynlighet. Altså hvis du har P1 pluss P2 pluss P3 pluss pam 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 pam, summen av alle sannsynligheter må være like 1. Hvis du har en hendelse A sånn som dette her. Så hvis vi har A, så er det selvfølgelig dette. Dette er A-en. Og hva A nått? Hva A nått her? Alt utenfor, ja. Helt rett. Alt utenfor. Så hva summen av rød og blå? Riktig. Altså sannsynlighet for A som det røde, pluss sannsynlighet for B nått. A nått. Hva må det selvfølgelig være? 1. Fordi at summen av hele utfallsområdet må selvfølgelig være 1. Hvis ikke, er det ikke en gyldig sannsynlighet. Men dette er jo hele utfallsrommet. Det må jo bare ligge en.
Ja, men da bare flytter vi en karen her over hit. Og får en minus. Så komplementsetninga, den stammer egentlig fra det vi lærte fra tidenes morgen, nemlig de mest fundamentale egenskapene til en sannsynlighetsfordeling, nemlig at den må være lik en, hvis det ikke er det ikke en gyldig sannsynlighetsfordeling. Det er det som ligger bak komplementsetninga. I øving 2 skal dere bruke denne setningen her, men på en litt komplisert måte, som vi tror nesten ingen av dere kommer til å få til. Så jeg vil skrive komplementsetningen på en alternativ måte som ikke står i kompendiet, og som vil hjelpe dere med en av deloppgavene i øving 2 i neste time. Og det er følgende. Så går vi tilbake på side 78 da. Skal vi se om vi finner litt plass. Tilbake igjen på side 78. Skal vi se. Tilbake igjen på, skal vi se. Der. Ja, helt øverst på side 78, der har vi litt plass. Det tror jeg går. Helt øverst her. Hvis du har... Er dere enige i at hvis vi har... alternativ form... Er dere enige at hvis vi har P av noe not pluss P av noe, så må det være like en. Det er jo det denne sier. P av not pluss den samme greia må være like en. Ja, men hvis vi har for eksempel da P av A eller B, not, pluss P av pam pam, er like 1. Hva skal stå her? A eller B, ja. For da blir noe, det blir liksom hele den greia her, det er vår noe. Og hvis vi tar NT da, P av C og D pluss P av pam pam er lik 1, og så setter jeg not over der, over hele. Hva skal stå der? Ja, C og D. Hva er konklusjonen her? Jo, konklusjonen er at vi må notte hele dyret. Altså, vi må, det går ikke an å, det som også går an, det er å si det at A og B, det er noe som heter ikke A og ikke B. Det er en ting, men en helt annen ting, det er A og B not. Det er to forskjellige ting. Og hvis du er litt usikker på det, tegn opp et Venn-diagram, så skjønner du det. Og det skal hjelpe dere med heller i neste time. Men det som er hovedpoenget, er egentlig den her. Noe not pluss noe må være like en, uansett hva dette noe er. Men hovedpoenget er, det må være not over hele noe. Altså, det må være not over hele den A og B. Det går ikke an å bare ta det en og en. Det går ikke. Greit. Så har jeg lyst til å gå på side 79, total sannsynlighet, og det er en setning som vi liker veldig godt, for den er kort og kompakt, og samtidig veldig elegant. Side 78, total 79, total sannsynlighet. Jeg tror jeg har lyst til å viske vekk det der for å få litt mer tavleplass.
se hvor ble jeg av arket mitt da. Der var det. Total sannsynlighet. Og da har jeg lyst til å starte med et Venn-diagram, fordi at det er veldig 2, 6, 3, total sannsynlighet, for det er veldig illustrerende og oppklarende. La oss se på følgende situasjon, og vi har to begivenheter, A og B. Så ser vi på dette området her. La oss se på dette området. Jeg tror vi vil forstørre litt opp den figuren her, for da ser dere det litt bedre. Der. Er dere enige i at det røde området her, det er det samme som A og kjøper dere den? Hvis vi ser på det. A, det er jo hele den kvite sirkelen. Den er grei. Men så skal jo være og B nått. Altså, vi skal være utenfor B. Vi skal være innenfor A, og samtidig utenfor B. Men hvis vi skal være utenfor B, da kan vi ikke være i dette området. For det er jo en del av B inni her nå. For vi skal være B-nått, altså utenfor B. Så det betyr at det området her, A og B-nått, det er bare det røde området her. Kjøp dere den. Da tar vi neste. Da tar vi det blå området. Og la oss si da at det her... Nei, det var... Da har vi det blå området som er bare overlappen. Og overlappen her, det området der, det er jo A og B. Kjøp dere den. For det som er A og B, det er som i både A og B, og det er jo bare overlappsområdet. Kjøp dere den. Ok, men hvis vi gjør det, så betyr det at A... som er vår begivenhet, det er jo det samme som rød pluss blå. Er du enig? Det er bare en måte å splitte opp. Dette er faktisk et godt ord vi kan skrive ved siden av, og det kan vi faktisk skrive på ligning 280. Så hvis du går på ligning 280, her nå, så kan du skrive her oppsplitting. Så det her er oppsplitting. Det er det vi gjør. Vi splitter det opp bare i to områder. Det er det som er trikset her. Og nå har vi gjort den oppsplittingen. La oss skrive det her litt mer matematisk. A er greit. Men det røde området, det er jo dette. A og B nått. Så det her er... A og B nått, pluss om du vil, der, men pluss, det er jo samme som eller. Så er det det røde området, eller det blå. Men det blå, det er jo samme som A og B. Enig? Så det eneste vi har gjort, det er bare å splitte om og si at ok, A-en vår, hvis vi skal prøve å tegne litt på siden her da, så blir det sånn at det her er lik den her, pluss den der. Right?
Så den har ikke skrevet i kompaniet, men hvis dere vil, så kan dere skrive inn den. Og dette er oppsplitting. Så den kan dere gjerne skrive inn på side 79. Side 79 om dere vil. For den her er vårt røde område. Og det her er vårt blå. Så det her er Venn-diagrammessig illustrasjon av en åpenbar oppsplitting av en begivenhet A. Og så har vi skrevet det her på en matematisk form. Så ble vi enige at det var røde og blå der. Og så må vi virkelig bruke at pluss er det samme som eller. Også at vi er i det røde eller det blå. Og så det går ikke an å være i det røde og det blå. For røde og blå overlapper røde og blå. Ja eller nei? Nei. De overlapper akkurat ikke. Nei, faktisk. Det er ikke overlapping her, for hvis vi setter den inntil, så er det ikke sånn at de kommer opp på hverandre. Så hvis vi setter den her inn som et puslespill, så er det ikke overlapp i et puslespill. Men et puslespill er bare oppsplitting av et bilde. Kjøper dere den? Det er ikke ett puslespill i verden som overlapper. For da er det ikke et puslespill. De går akkurat inn i hverandre. Men puslespill er bare et oppsplitting av et bilde. Og så kommer et bra triks. Dette lærte vi i matta, at venstre side lik høyre side. Men hva vi nå enn gjør på venstre, det må vi også gjøre på høyre. Så hvis vi tar P av venstre side, altså sannsynligheten av venstre side, hva må vi da gjøre med høyre? Hva må vi da gjøre med høyre hvis vi tar P av venstre sida? Det samme. Hva må vi ta P av høyre sida? Right? Ja, men da gjør vi det. Dette her er en ligning. Vi får ikke litt mer plass. Ok, men da tar vi P av venstre sida. Ja, men hvis vi tar P av venstre sida, da må vi også ta P av... Da har vi ikke parenteser, bare forskjellige parenteser. Da må vi ta P av hele høyre. Right? Akkurat sånn som der borte. Men det her... Det er samme som eller. Og da skriver jeg argumentet her, som jeg sa i stad, og som ikke står i kompendiet. Det kan dere gjerne skrive, for det står ikke i kompendiet, og det er faktisk en god analogi. Det kan dere gjerne skrive et sted der dere får plass. For eksempel, like at med 281, kan dere skrive... Der et sted, like at med 281. Da skriver vi følgende. Brikkene i et puslespill overlapper akkurat ikke. Brikkene i et puslespill overlapper akkurat ikke.
Så vi vil at alle skal rekke opp hånda og svare på overlappe ikke. Hva er fremmedordet for overlappe ikke? Det er ett ord jeg er på jakt etter. Og hva er fremmedordet for overlappe ikke? Disjunkt, ja. Så det her er disjunkt. Så det vi kan gjøre da, det er å gå hjem til dem som har unger, kan gå hjem og si at ja, puslespillet ditt, det er disjunkt. Og da spør jeg neste spørsmål. Dette er eller. Hvilken setning er det som gjelder når to begivenheter er disjunkt? Hvilken setning gjelder da? Den spesielle addisjonssetningen, ja. Som sier at det å legge sammen to hendelser, det er det samme som, og så skal jeg slå opp i den spesielle addisjonssetningen for dere, så dere slipper. Der. Dersom vi har disjunkte, altså at de ikke overlapper, så er eller sannsynligheten bare å summere dem individuelle. Jo, men de røde og blå, de er jo nettopp det. Disjunkte, altså de overlapper ikke. Så da blir det her P av A er lik, og så det her er eller. Ja, men det er jo bare summen av R enkelt. P av en rød, A og B not, pluss P av A og B. Dette er total sannsynlighet. Og hvis vi ser på side 80, så har vi skrevet ned den setningen. Og da spør jeg spørsmålet hvis alle slår opp på side 80. Så har jeg formulert dette der, nemlig at total sannsynligheter for begivenheten A og B gjelder, pam, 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 pam. Da spør jeg spørsmålet en gang til. Under hvilke forutsetninger gjelder setningen om total sannsynlighet? Hva må være oppfylt for at total sannsynlighetssetningen skal gjelde? Hva må være oppfylt? Hva må være oppfylt for at den setningen skal gjelde? Ja, på bakerste benk. Det må være disjunkt er et forslag, ok? Hva som må være disjunkt? Må A og B være disjunkt? Så, ja, men en sannsynlighet kan ikke være disjunkt. Det er bare en begivenhet som kan være disjunkt. Det er et godt poeng. En sannsynlighet kan ikke være disjunkt. Det er bare begivenheter som kan være det. Det var et veldig bra poeng. Det tror vi nesten skal ta og gjøre et nummer ut av etterpå, men før vi gjør det, så la oss igjen ta spørsmålet. Under hvilke forutsetninger gjelder total sannsynlighet? Står det noe om det her? For det er en komplett formulering av setningen. For begivenhetene A og B gjelder, pam, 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 pam. Står det noe om at begivenhetene A og B må oppfylle noe?
gjelder alltid. Så la oss gå tilbake og se på den figuren der. Vi har to begivenheter, og de overlapper jo som bare det. Så de behøver ikke være separert. De behøver ikke være disjunkt. De overlapper som bare det. Ok, og nå spør jeg spørsmålet. Gjelder den her, hvis den faktisk separert? Gjelder denne setningen her da, hvis den faktisk separert? At den rett fra hverandre sånn, altså nå er det overlapp, ikke sant? Men hvis to hendelser A og B faktisk separert, gjelder denne setningen her da? Ja eller nei? Ja. Ja, det gjør den. Fordi at, hva kan vi si om A og B da? Null, ja. Og hva kan du si om A og B nått? Det er like A. Det er precis det. Så da får du en triviell sammenheng. Så denne her gjelder alltid. Og måten vi ser det på er egentlig bare å gå på side 80, som også er akkurat samme versjon dere får i formelsamling som dere får lov å ha på eksamen. Det står ikke at A og B må oppfylle pam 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 for at pam pam skal gjelde. Det står ikke det. For A og B, whatever A og B er, separat eller ikke, overlapp eller ikke, så gjelder det nå. Altid. Og så et veldig godt poeng fra bakerste benk her. La oss se på den figuren der på side 79. Det er begivenheter som kan overlappe eller ikke. Ikke sannsynligheter. Så la oss skrive det eksplisitt. Det tror vi skal spandere på oss. Jeg vet ikke om dere får plass i da, til alt man i håpene. Så skriver vi her, på en puslespillebrikke utsagnet, så skriver vi det er begivenheter som kan overlappe eller ikke overlappe. Ikke sannsynligheter. Det er begivenheter. Begivenheter som kan overlappe, ikke sannsynligheter. Kan vi skrive det sammen med puslespillutsagnet her nå? Det er begivenheter som kan overlappe, ikke sannsynligheter. Ok, la meg skrive opp. Har dere med dette? Skal vi vente litt, kanskje? La oss skrive om to setninger, som vi bare kan skrive om rett opp og ned. Og med det mener jeg at jeg skal skrive dem opp uten bevis. Det dere kan gjøre, om dere vil, det er å tegne opp tilhørende Venn-diagram, for å se at de setningene faktisk stemmer. Og vi så på komplementsetningen at der var det veldig greit å tegne opp et Venn-diagram, for da skjønner vi komplementsetningen, som egentlig stammer bare fra egenskapene til sannsynlighet. Ved å tegne opp Venn gir ofte en god intuisjon. Så la oss bare skrive opp det jeg kaller tvillingssetningene på side 80. Så hvis vi slår opp det her alle sammen, på tvillingssetningene, så står det: helt til slutt nevner vi to setninger uten bevis. Disse setningene er hensiktsmessige å bruke i en del sammenhenger. Vi vil bli bedre kjent gjennom disse øvingene. Og da er setning, tvilling,
Og da ser vi det at den ene tvillingsetningen er A og B, not not, er lik 1 minus P av A eller B. Og den andre tvillingsetningen er P av A og B er lik 1 minus P av A not eller B not. La oss se på den der. Det her er og, og det her er også og. Så det som blant annet er fellesnevneren her, er det at begge venstre sider er og. Så tar vi høyre. Det her er eller. Og det her er eller. Med andre ord, begge høyresiden av tvillingene er eller. Så det her gir tydeligvis en sammenheng mellom og og eller. Men var ikke det addisjonssetningene som ga sammenheng mellom og og eller? Gjør det så her det i tillegg? Men hva er forskjellen på disse setningene og addisjonssetningene? For vi sa jo det, at addisjonssetningene det sa vi her. Den generelle addisjonssetningen er lik sammenheng mellom og eller. Sammenheng mellom og eller. Men det gjør nå dette her, sammenheng mellom og eller. Men hvis vi ser på her og tar alt sammen på ett brett, så skal jeg prøve å gjøre det. Det her er sammenheng mellom og eller. For der har vi eller, og der har vi og. Hva er forskjellen? La oss for eksempel starte med denne. Hva er forskjellen på denne og addisjonssetningen? Ja, det som vi har som huskeregel da, det er at eller som er det samme, er at begge har med og eller å gjøre, men her ser du at vi nådde individuelle begivenheter. Altså ikke A og ikke B. La oss prøve å ta et venndiagram på den første. La oss bare prøve. Er dere enige at hvis vi flytter en karen her over, på andre siden her, så blir det her P av A not og B, not, pluss P av A eller B, er lik 1. Er dere enige i det? At dette her er det samme. Vi har bare flyttet over den karen på andre siden. Right? Men dette er lik 1. La oss se på denne diagram. Nå starter vi med firkant, for firkant er alltid hele rommet. Det bare indikerer at det er alt sammen. Så hvis vi har A og B, og generelt så kan de overlappe A og B. Så la oss starte. A not og B not. Altså vi skal A not og B not. Vi skal være utenfor A og utenfor B. Og vi skal være både utenfor A og utenfor B. Og hvor er det henne? Så rødt, da er det
A utenfor og B utenfor. Enig? Og skal vi ha A eller B? Man, A eller B, det betyr at det enten A eller B, eller begge deler. Man A eller B, eller begge deler. Hva det på figuren her? Og så hele det her. A eller B. Hvordan tall skal stå her? 1. Hvorfor det sånn? Fordi at enhver gyldig sannsynlighetsfordeling må summeres opp til 1. Det kommer ikke unna. Og da ser vi at tvillingsetninga, vi kan jo splitte opp da hele rommet i det som ligger utenfor og det som ligger innenfor. Og klart at summen av utenfor og innenfor, det må jo være 1. Derfor gjelder den da. Så vi lukter den av eneren der. Så kan vi egentlig bare flytte den over, og da skjønner vi at bam bam pluss bam bam er like 1. Da det noe sånn luri som dette her. Så, hvis vi gjør det tilsvarende på den der, og det kan dere prøve på selv, så får vi helt det samme. Tegn opp et Venn-diagram for denne. For den eneren der, om dere vil, så kan dere gjøre dette her, for det synes faktisk jeg er bra. En eneren der og en eneren der, det på grunn av dette. Så så eneren der nå, som jeg sa at det en gul ring rundt, det på grunn av dette som var en av de mest grunnleggende egenskapene vi introduserte helt i början. En hver gyldig sannsynlighet må summeres til 1, ikke sånn. Må summeres til 1, og den eneren der, folkens, denne eneren her, det denne eneren. Det samme ettallet. I og hjelpelæreren blir jeg i begge timene etterpå og hjelper dere med øving 2, så tar vi oss en pause.